Fra uminnelige tider har nordmenn sett ut over hav og sagt, mellom oss og isen i nord er det ingenting. Så Fotofar Temareisa inviterer til Svalbard denne sesongen for å se på norsk myndighetsutøvelse, vårt forhold til Russland, stormaktutfordringene i Arktis, og ikke minst hvorvidt Norge er isolert i vårt syn på havretten i nord i Svalbardkassen.